Okay, let's do another juicy Q&A om sex, kjærlighet, kropp, whatever. Missing someone. Så jeg spurte dere på Instagram som vanlig, så jeg tenker at vi bare kjører i gang. Vi kan starte med den her. Digger du gjør? Liten dag. Lurer på hvorfor du valgte å være såpass ærlig om sex og kropp. Rett og slett fordi ingen var det med meg når jeg var ung. Eller altså, venninnegjengen var jo det. Altså, gutta også, vi snakket veldig mye perverst, som vi kalte det på den tida. Men jeg fikk ikke noe sexprat av hverken mamma eller pappa. For jeg ble 16, fikk min første kjæreste, og mamma begynte å snakke om urinveisinfeksjon. Jeg var sånn, yes, I know. Så jeg husker veldig godt at jeg så på et program som het Trekant, som var om sex og kropp, og jeg elsket det programmet. Og det er så viktig da. Jeg synes det er viktig å snakke om det, fordi at hvis ikke så ender det med at de fleste, sånn som meg, dro og så på porno, høres ut som at jeg hadde dratt et sted for å se på det. Jeg dro på nettleseren min inn på porno, eller girls kissing girls, fordi jeg, det er forsket på at når jenter ser på jenter ha sex med hverandre, så er det noe som treffer et punkt i oss, fordi jenter vet så godt hva vi liker, ikke sant, fordi vi er jenter selv. Men jeg så mye på porno, og var kjempeflav over det, og det er jo ikke et realistisk syn på sex i det hele tatt, som også ødela for meg de første sexopplevelsene jeg hadde. Og bare det der med, jeg har alltid vært en person som vil utforske selv, jeg vil finne ut av ting selv og sånt, så jeg begynte vel egentlig ganske tidlig med å utforske, med å ta på meg selv. Brukte veldig mye rart, og det var det ene og det andre, liksom. Altså, det var et punkt hvor jeg brukte sånne engangshandsker, fylte de med vann, presset alt i en finger, sånn, og tok den oppi der. Veldig oppfinnsomt. Og jeg synes det er viktig å snakke om det, fordi det er en helt naturlig greie for de fleste av oss å ha sex. Og kropp er noe alle har. Og jeg synes at siden den sex og kropp undervisningen på skolen var i hvert fall veldig dårlig når jeg gikk på skolen, så lærer man ikke noe om det. Så det er derfor jeg snakker om det, fordi jeg synes det er veldig viktig. Hvordan å akseptere egen kropp? Jeg vet ikke om jeg er et bra eksempel på det, fordi jeg jobber fortsatt med det. Jeg har fortsatt mange ting med meg selv, som jeg ikke er fornøyd med, og som jeg sliter med. Men jeg vil bare tenke sånn, seriøst sånn, ingen ser på det du ser på som feil ved din kropp. Ingen andre ser på det. Jeg sitter ikke på stranda og ser på andre fine feil. Jeg synes bare alle ser så sykt fine ut som de er. Alle har en kropp, alle er forskjellige. Altså sånn, det er ingen som ser helt like ut, til og med tvillinger har forskjellige ting på kroppen sin. Og jeg synes bare, også kanskje et tips som har hjulpet for meg er å liksom ikke se seg så mye i speilet, for eksempel. Ikke prøve å ikke tenke på det. Ikke fokusere så mye på egen kropp. Og hvis du ser folk på Instagram som har et veldig sånn kroppsfokus da, slutt å følge dem hvis de ikke gir deg noe positivt. Altså sånn, det er ingen som blir, man skal ikke være offend over å slutte å følge folk. Det er ditt eget valg hva du velger å ta inn over deg selv i løpet av en dag. Og for guds skyld, drit i disse guttene på TikTok som kommenterer på kroppene deres. Sånn seriøst, det er et eller annet som har gått feil i oppveksten, og det er ikke din skyld. Og ikke ta det personlig, for det har ikke noe med deg å gjøre. Det har noe med den gutten, eller den jenta å gjøre. Eller den, eller hen. Den personen som skriver noe sånt til deg, den har det neppe bra med seg selv. Det er hvertfall det jeg prøver å tenke, og den eneste som skal elske deg, er deg selv. Så jeg ville bare fokusert på å finne måter å akseptere deg selv på, uten å på en måte gå inn på sånn kropp, rumpe, pupper, altså sånn. Var du mest usikker på med din egen kropp? Hadde du spurt meg om det her i fjor, så hadde jeg ikke turt å svare på det engang, tror jeg. Alt har vært veldig usikker på bakprofilen min. Ryggen, hoftene, rumpa, lange bein, nesa mi. Men, det her er ikke ting jeg går og tenker på nå lenger. Dette var syke ting som jeg var obsesst med, og på en måte hatet ved meg selv. Jeg har ikke det behovet for å hate meg selv nå, holdt jeg på å si. Jeg synes liksom sånn, den nesa mi, ja ok, jeg ble født med den. Den er kanskje litt lang. Og så, og fucking så, den klær ansiktet mitt. Rumpa mi, den er i hvert fall i stand til å gjøre det den er laget til å gjøre. Sitte på og bæsje. Men jeg vet ikke, jeg prøver bare å tenke det at sånn, det er ingen som fokuserer på de tingene ved meg. Hvorfor skal jeg legge så mye energi og hate meg selv? Det peneste med folk er selvsikkerhet. Altså sånn, du kan, åh, hvor ofte har du sex? Nesten aldri. Jeg har ingen partner, som jeg ikke har hatt på et par år. Og jeg er ikke i en sånn fase hvor jeg har lyst til å ligge med så veldig mange, egentlig. Jeg er veldig selektiv på folk.
generelt, sånn hva, hvem jeg ligger med, veldig selektiv. Jeg er kresen, jeg vil ikke bare ligge med hvem som helst for å ligge med dem. Jeg vil liksom føle en annen sparkle, eller liksom sparkle. Jeg føler bare skjer det, så skjer det, og da skjer det. Og så, ja. Sex for meg er en morsom og fin ting, men det føles så mye bedre å gjøre det med en du har så bra kjemi med, og noen du liker og elsker. Altså sånn, uff, den sexen kan ikke sammenlignes med en kveld ute på byen. Sånn, jeg har vært single nå i 5 år. Har foreldrene dine hørt deg ha sex, og har du hørt foreldrene dine ha sex? For det første, jeg har ikke hørt mamma og pappa ha sex. Veldig glad for det, jeg vet ikke om de har sex engang, sånn helt seriøst. De har hver sin stue, jeg synes, altså, jeg kan ikke se det for meg engang. Men jeg sitter jo her, så det må jeg ha skjedd en gang. Eller to, siden broren min også er her. Og pappa har ikke hørt meg, men han hørte, når jeg bodde hjemme, som er 3-4 år siden, så hadde jeg en fuckfriend på den perioden, og vi hadde kommet hjem fra byen, var litt full og fin i fletta, og så hadde han hørt liksom senga riste, og lysekrona under det rommet jeg hadde da var veldig skjør, så bare man trampet så ristet den, ikke sant? Så kan dere se for dere, det var et chandelier lysshow nede i stua. Vi trodde ikke at pappa lå på sofaen og sov. Klokka 4 på natta, så da fikk vi en melding. I helvete, er det kaniner om meg, eller for faen, jeg prøver å sove på sofaen under. Jeg var sånn, man hørte ikke meg, men man hørte vibreringa. Har du fillers i leppene, eller har du tatt det før? Jeg har fillers i leppene, jeg har svart på det når folk spør. Så sier jeg ja, det har jeg. Jeg har ikke hatt noe grunn til å si det offentlig, å være sånn, yeah. Det er ikke noe jeg... På en måte, jeg hadde aldri operert meg selv. Man vet jo aldri hva som skjer, men akkurat nå så ville jeg aldri operert meg selv. Lepper, det startet ikke heller med at jeg var noe usikker på leppene mine. Det var seriøst bare fordi at jeg var så sjukt nysgjerrig. Og jeg visste at det kom til å gå ut, hvis ikke man opprettholdte det. Og jeg har alltid sagt at folk kan gjøre hva enn de vil med eget utseende. Men jeg har alltid også sagt at jeg ikke er for promotering og dokumentering av det. Og det står jeg for. Jeg bare hører så mye fra folk som kjenner noen, som kjenner noen, som kjenner han Sivar til, som er sånn, ne, hun må si hun tar det, men hun har aldri sagt det, hun har aldri, ja, jo, det har jeg sagt. Og hvis ikke du har sett det, det er liksom ikke mitt problem. Jeg har ikke hatt lyst til å sitte her og være sånn, jeg må fortelle dere noe, jeg har fillers i leppene. Altså, dere som vet, ser det, eller dere som ser det, ser det. Og jeg tenker at jo mer jeg snakker om det, jo mer jeg åpner jeg opp for at folk kan gjøre det selv. Og jeg har ikke lyst til å legge et press på andre til å forandre utseendet sitt, eller legge til noe på utseendet sitt, eller hva. Min hensikt var aldri å skjule det, eller altså åpenbart så ser leppene mine annerledes ut nå enn det de gjorde når jeg var 16. Men nå har jeg i hvert fall sagt det her, og det er mitt valg, sånn. Og det synes jeg det er ditt valg og ditt valg, men jeg har ikke villet snakke høyt om det å være sånn, woohoo, nå skal jeg fylle leppene, eller woohoo. Altså sånn, det her er den ene gangen jeg kommer til å snakke om det her på YouTube, og så... Hva er det beste du har oppnådd med å trene så mye som du gjør? Det er egentlig å få en mye mer stabil mental helse, eller psykisk helse, sånn jeg føler meg så bra når jeg gjør det. Det er veldig vanskelig å forklare utenom det riktige svaret på det, som er dopamin utløses i kroppen når du trener. Det gir meg veldig mye glede å være i fysisk aktivitet. Det føles bare så bra å gjøre noe, og føle seg sterk, og bare sånn mestringsfølelse. Det gir meg så mye glede. Jeg trener for meg, kun meg selv og min mentale helse. Kunne du hatt sex med flere kjønn, for eksempel jenter om du er hetero? Jeg vet, altså sånn, jeg er jo... Jeg vet ikke hva jeg er, som sagt. Jeg har sagt det før. Altså, I don't know. Akkurat nå så liker jeg gutter, men jeg er også nysgjerrig på jenter. Jeg har ikke prøvd jenter før utenom å kysse litt og kline litt. Men det har liksom... Jeg tror jeg har vokst opp i et skadet syn på det å kunne like jenter også. Og når jeg startet å se på porno, som sagt, så startet jeg å se på jenter av sex. Og så skammet jeg meg over det, fordi jeg så på porno. Så det har bare blitt en sånn, jeg tror, jeg synes det er veldig spennende, og jeg vet jo ikke hva jeg er for noe. Jeg gidder ikke å sette noen navn på det, selv om jeg kun har vært med gutter, så er det sånn, en dag så kan jeg få opp øynene for en jente, liksom. Jeg er åpen for det. Jeg synes jo, det eneste jeg kikker på stranda er jo nesten bare jenter. Jeg synes jenter er så sykt flotte. Men jeg vet ikke om det er bare en sånn girl power i meg, eller om det faktisk er det at jeg er interessert. Har det gått 7 måneder og er enda ikke over han, hva gjør jeg? Det er veldig vanskelig. Jeg har også vært i den samme situasjonen, altså sånn flere år etter egentlig. Jeg tror bare du må slutte å fokusere på å være over han eller ikke, og så bare akseptere følelsene dine. Fordi jeg tror at når man klarer å akseptere de følelsene du har inni deg, så vil
du forstå deg selv bedre, som vil hjelpe deg med å på en måte finne måter å ikke tenke på han, eller bare tenke på noe annet positivt. Møte nye mennesker, altså sånn, noe som hjelper meg er bare å finne ting du virkelig elsker, og så bare gjøre det for deg. Jobbe, altså gjøre ting for deg selv, fordi så fort du har det bra med deg selv, og du klarer liksom ting med kun deg selv, andre folk som trekker ned energien din blir til slutt ubetydelig. Hva gjør man for å komme videre enn small talk-fasen for å få venner og kjæreste og så videre? Tro på ekte at det er litt mer sånn, altså sånn, om man begynner å snakke om litt mer dype ting, betydningsfulle ting, så kommer man jo seg videre fra en small talk. Altså, jeg hater small talks. Jeg får ikke med meg hva folk snakker om. Jeg husker ikke etterpå heller hvis det er small talks, fordi jeg gir så faen. Jeg elsker å kunne snakke om ting som betyr noe. Ting som får meg til å lære å kjenne en annen person, det er... Er det innenfor at en 15 år gammel jente dater en 17 år gammel gutt? Altså, så lenge dere respekterer hverandre, og hverandres grenser, og hva som er ok og ikke, og sånt, så vil jeg si at det... nå vet ikke jeg hvordan regler du er hjemme, men det er jo ikke noe problem, det er 2 år eldre. Når det kommer til sex, så er jo ikke du 16 enda, så da må dere jo finne ut av det, liksom. Dere imellom. Eller du med deg selv. Jeg, min eneste kjæreste jeg har hatt her i livet, holdt jeg på å si, som var kjæresten min på ekte kjæresten, var jo 2 år eldre enn meg, og vi ble sammen når jeg var 16, og han var 18. Jeg la ikke merke til at vi var noe særlig forskjell i alder, bortsett fra at han fikk lappen, og han kunne drikke alkohol og sånt, ikke sant? Jeg føler det blir kleint å ri på en gutt. Vil også ha på BH, men føler det blir rart. Hvis du vil ha på BH, så ha på BH. Og så hvis han spør, så bare sier jeg vil gjerne ha den på, eller bare ta vekk hendene hans. Det er ikke verre. Altså, så, det er ikke verre. Lett å si, men en person du skal ha sex med skal også respektere deg når dere har sex. Prøv å skru av lyset om det hjelper, og hvis ikke du har lyst til å ri gutten, så gjør du det ikke. Altså, er det ikke, på en måte, er du ikke komfortabel med det, så gjør du det ikke. Så enkelt er det. Jeg tror at når man finner en person som man virkelig, virkelig er trygg på, så er ingenting flaut. Viktig å kommunisere, da. Beste sexstillingen du vet om, og den mest kreative du har prøvd. Den beste jeg vet om, det må være spooning. Altså, jeg elsker spooning. Det er så mysigt, og så føles så bra. Så jeg innrømmer at jeg har ikke prøvd så veldig mye kreativt, om jeg får lov til å si det selv. Jeg føler at det liksom, det mest kreative er liksom å stå i en squat-stilling og ri. Hvor ofte onanerer du? Veldig forskjellig, det er egentlig når jeg føler for det. Sånn kanskje, det trenger ikke å være hver uke engang. Noen ganger så er det flere ganger i løpet av en uke, og så noen ganger så tar det sånn 3 uker mellom hver gang. Så det kommer veldig an på hvordan humør jeg er i, og om jeg har tid, om jeg føler for det, ikke sant? Så det er sånn, ja. Og da bruker jeg womanizer, hvis noen lurer på det, fordi det er det beste her i verden. Har du noen ganger slitt med kropp og mat, spiseforstyrrelser, og så videre? 2018 så gikk jeg gjennom noe vanskelig, og 2019 ble derfor enda vanskeligere. Og da var jeg så usikker på meg selv, jeg var helt nedi kjelleren, liksom. Så jeg sleit veldig mye med å ha et sunt forhold til mat. Jeg begynte å spise for lite. Jeg begynte å på en måte straffe meg selv for dårlig samvittighet hvis jeg spiser. Altså sånn. Hele reglene der, og det er derfor jeg ikke deler hva jeg spiser nå. Fordi at jeg vet jeg kan trigge noen. Jeg var veldig opphengt i vekt og hvor mye jeg skulle spise. Og jeg følte meg bra hvis jeg spiste lite. Og det er farlig. Jeg er heldigvis mye bedre nå. Jeg har kommet meg masse takket være trening, blant annet. Og et sunt syn på både kropp, sjel og helse, altså sånn, det henger jo litt igjen, og jeg kan jo bli trigget av folk hvis de, ja, you know. Også vært så usikker på kroppen min, at jeg har søkt opp operasjoner, liksom. Når jeg var ung da, når jeg var sånn 16, liksom. Neseoperasjon, blant annet. Jeg har aldri gjort det, jeg tror ikke jeg kommer til å gjøre det heller. Fordi jeg heller bare brukte tid til å akseptere den, på en måte. Hvordan blir selvsikker på liten flat rumpe i et samfunn med hyperfokus på rumper? Jeg kjenner deg, holdt jeg på å si. Jeg føler deg, jeg kjenner meg igjen, det var det jeg skulle si. Jeg vet ikke, for jeg er helt ærlig. Det samme som jeg har sagt, alle har en kropp, alle ser forskjellig ut. Så jævla kjedelig hvis alle hadde hatt en dumb trick ass, liksom. Alle hadde vært like, så jævlig kjedelig. Og greia er det at du skal like deg. Det er ikke sånn at alle andre rundt deg skal like rumpa di. Og uansett om du bryr deg om det, du kommer til å finne en kjæreste eller en eller annen, eller venner som liker deg for den du er. De kommer ikke til å fokusere på hvor stor eller liten rumpa de er. Altså, det er seriøst en ting man sitter på. Hvorfor skal folk bry seg om andre sine rumper? Og jeg tenker bare, rock det. Gå i klær du føler deg komfortabel med. Gjør det som føles bra for deg. Hvilket sexleketøy vil du anbefale? Altså, jeg elsker womanizer. Jeg har 3 forskjellige.
Ja, jeg sa det. Jeg bruker ikke alle tre da, men jeg har den eldste versjonen, tror jeg, som var den billigste, som jeg har hatt nå i 3 år. Så fikk jeg en i julekalenderen min i år, og så fikk jeg en i et samarbeid med kondomeriet. Så, men jeg vil virkelig anbefale den Pro, Womanizer Pro, den som er svær. Sånn svær med sånn håndtak. Jeg liker også noe som heter en wand, som er en sånn vibrator med håndtak, som har en sånn kule foran seg, som en mikrofon. Klitoris er min beste venn. Største ikk, manipulerende, eller sånn autoritær bestemt, altså sånn som bestemmer hva du skal gjøre. Oh my fucking god, shut the fuck up. Du skal ikke fortelle meg hvordan jeg skal være, eller hva jeg skal kle meg ut som, eller folk som skal liksom. Men ikk er jo også kanskje sånn noe man får med en gang. Jeg har så mye av det, holdt jeg på å si. Jeg er så sykt kresen og selektiv. Oh my god, det hørte seg ut som den pick me girl, men det er helt seriøst. Sånn, hadde ikke jeg vært kresen, så hadde jeg hatt kjæreste nå. Jeg er single for en grunn, og det er også fordi at jeg har trust issues, og du vet, hele alfabetet skal ikke være lett til å være meg. Jeg tror for det første er sånn skrytete. Hvis man, la meg si, man legger til hverandre på Snap, skikkelig sånn skrytete, sånn merkeklær, Jordans, hele tiden ta bilder av sånne dyre ting for å åpenbart flekse det, altså no thank you. Bruker flere timer på svaret, altså sånn 6-7-8 timer, og jeg vet at jeg er den selv, men da er jeg bare ikke interessert. Hvis ikke jeg svarer deg på flere timer, så er jeg ikke interessert, bare sånn ferdig liksom. Ja, eller jeg er veldig sånn seksuell med en gang sånn, skal du dusje, ta noen bilder og send til meg da? Da tenker jeg du blir våt. Who the fuck do you think you are? Peace out. Hva er din guilty pleasure innen sex? Eller innenfor sex? Jeg vet ikke om dette er så rart, men jeg synes det er noe veldig fantastisk med ikke bli kastet rundt som en filledokke, men på en måte liksom slengt litt sånn, eller ikke slengt, men bare sånn bli tatt tak i og plassert. Altså jeg liker når gutter er litt sånn dominerende i senga. Det bytter på, noen ganger så liker jeg å være det, og så andre ganger så liker jeg å få dominanse. Nå er jeg veldig åpen her, men jeg liker når gutter liksom vet hva de vil, og de bare bestemmer seg for at nei, nå bytter stilling, så ta tak meg og snur meg over, ikke sant? Sånn, mann, verste seksopplevelse. Det var en gang for noen år siden jeg hadde sex, og så fikk han et uheld, tatt den i feil hull, og jeg skrek til, for det gjorde jævlig vondt. Jeg har ikke analsex, ikke enn så lenge. Så det er bare noe jeg ikke er noe interessert i å prøve akkurat nå. Og det var jo en feil, jeg tror ikke personen mente det, men det skjedde, og jeg fikk så vondt, og jeg tror at han seriøst ble så flau at han ble sinnet på meg. Han ble så sur på meg. Å fy faen liksom, er det mulig? Jeg gikk på do, og det blødde fra rasshølet mitt. Kan dere tenke dere at der var det ikke noe, der var ikke døra på gløtt engang, den døra var stengt. Og det gjorde så vondt, og jeg fikk bare kjeft og bare, fy faen, det gjør ikke så vondt, og folk har analsex hele tiden, og jeg var sånn, ok, I got a pink dildo in my dresser. Skal vi ta oss og prøve den uten noe glidemiddel på deg når du minst venter det? Så jeg fikk bare kjeft, ja. Til og med dagen etterpå så var det bare kjeft å få, fordi at jeg fikk vondt. Jeg var jo ikke noen slemme person, jeg var jo ikke sånn, hva faen gjør du? Jeg var sånn, au, au, hva faen, au. Det gjorde så vondt, jeg har aldri hatt så vondt her nede noen gang før. Ligg med folk som klarer å si, oh shit, sorry, går det bra, i stedet for, hva faen jævla pingle, du skal være så jævla følsom hele tiden. Greit å bli flav, altså, men du trenger ikke kjeft på meg, for at du putter snabbaren feil. Nei, jeg tenker at det er det jeg svarer på i dag. Jeg skal bli mye flinkere til å ha det her litt oftere, for nå er det en stund siden jeg hadde en sånn her Q&A, hvor vi bare snakket åpent om sex og alt. Jeg er veldig glad for, fordi hver gang jeg spør om sånne her ting, så er det et stort engasjement, og da setter jeg skikkelig pris på. Det får meg til å føle at jeg gjør noe riktig, for at dere vil spørre meg om de tingene. Jeg håper dere likte videoen, og så legg inn en like, og abonner på kanalen, så blir jeg kjempeglad, og så snakkes vi i min neste video. Ha det. Oh,